Hva skjer, folkens? Jeg heter Lucian, og det er ikke du, så følg med nå. I dag har jeg noen gjester på denne kanalen, og det er da... Og si Raza også. Riktig. I dag skal vi reakte på AJ sin closed case. Og så... Eller, nei, case closed, oh my days. Hva er det? Det er noen galt med meg. Men jeg er gassed. Er dere gassed, gutta? Jo, vi har ventet på den her, ass. Ja, ok. Vi hadde litt problemer med Discorden, så håper dette funker. Så la oss bare starte. Mm. Dere ser, ikke sant? Ja, vi ser. De har med subtitles og sånt, det er riktig. Ok. Rolls Royce. Vi sier noe, case closed, alt i en blender så jeg mister Leilo. På en cross som har løft, ja bro. Musikken ikke funker, jeg er ikke vulnerable. Vi sier nada, case closed. Alt i en bander så jeg mister Leilo. På en cross som har løft, ja bro. Musikken ikke funker, jeg er ikke vulnerable. Det er helt nye tider siden det er droppet juice. Det har ikke gått et år, men jeg har gjort om mine moves. Jeg har tropikale varer, kom pick and choose. Hjertet mitt er kaldt, kakke varm som en goose. Nå de vil jeg skal signere, men... Ok, gutta. Hva syns dere? Hva syns dere så langt? Har han kommet tilbake bra eller svagt, eller hva syns dere? Skal jeg være helt ærlig, som jeg føler. Mm. Var første sangen hans Juicy? Juice. Ja. Juice. Mm. Det er den jeg følte, men de sangene som har kommet nå, de har ikke jeg følt ordentlig. Det er det som er så vanskelig. Det er vanskelig å toppe sangene som har gjort det bra, liksom. For det er, Juice, det er første sant. Låten hans, det var bra. Mm. I hvert fall hvis du kommer med første sang, så er det banger, så er det vanskelig å holde riktig. Det. Riktig. Riktig. Ja. Mere, men jeg må ikke gjøre dritt under dag. Få pengene på laget mitt i sist. In the west, nummer 1, de må opp av min dick. Jeg husker jeg var null og ingen brydde seg om mitt. Jeg takk nemlig for alt, men Emilie er ikke dritt. Vil ha million i cash, du må alltid sitte bitch. Ingen vet min plan, ha. Når musikken kommer sist, og når øynene overalt, men jeg har alltid vært bevisst. Jeg snakker ikke mye om det ikke er om queen. Siden barn, jeg var stille og jeg passet aldri inn. En stemme nye hodet, ba meg følge på min dream. Bullsky, han er sikker, du kan ringe, han er klar. Gi han noen timer og han sender deg et svar. Du kan komme inn i kjappa, smak og behag. Liggen min er best, mamma, I'ma be a star. Jeg var alltid våken når de rundt meg bare sov. Det er slanger i min hage, de vil aldri gi meg sår. Jeg har tre under på meg, jeg har alltid vært woke. Bullsky, en null, holde tysk. Ok, folkens, det jeg synes at som er bra med han, det er stemmen hans. Mm. Ellers hadde det ikke... Det hadde vært forskjellig hvis han hadde sånn vanlig stemme, hvis dere skjønner. Ja, det er litt annerledes fra en annen norsk rap, liksom. Ja, det er sant. Mm. Nå vet jeg ikke, det er mange folk som sier at stemmen hans er bare fake. Nei, men, han er sånn stemme. Jeg ser på intervjuer. Ja, det er det, ass. Jeg har hørt det. Sånn som på... Det er dritmange som sier det. Han hadde intervju på YLTV, og han snakket jo sånn her hele tiden, jeg skjønte ikke. Ja, jeg ble sjokka, jeg, virkelig. Han har mørk stemme, ass. Ja. Vi sier nada, case closed. Alt i en bander så jeg mister Leilo. På en cross som har løft, ja bro. Musikken ikke funker, jeg er ikke vulnerable. Vi sier nada, case closed. Alt i en bander så jeg mister Leilo. På en cross som har løft, ja bro. Musikken ikke funker, jeg er ikke vulnerable. Okay. AJ case closed. I
Folkens, dere, oppsummering. Damn, hva skal vi si om den da? Det var catchy refreng, det var det. Det er jeg enig i. Men det var ikke beste låten hans. Skal var, jeg være helt ærlig. Det var liksom ikke noe nytt. Akkurat. Det er det som er så vanskelig for han nå. Etter at han la i Juice, føler jeg. Det er masse å toppe den kvaliteten han leverte der. Ja. Men jeg føler som en artist som AJ, han kan klare det i fremtiden. Han er veldig ung akkurat nå, liksom. Jeg skjønner. Hvis han fortsetter sånn, han kan klare det. Folkens, det var da min og Raza og Essay sin reaction på... Hva heter den? AJ Case Closed. Ja, folkens. Husk å gå og abonner på kanalen deres. De har nettopp hittet 1K, så gratulerer, gutta. Og så står alle sosiale medier alt under her, hvis dere vil se dem i fremtiden også. Like for kanskje enda en video her med de neste gang. Og som alltid, yalla boys. Yes, ta det. Vi sier nada, case closed, alltid en bende så jeg mister Leilo. Skruppa på en cross som har lyft, ja bro.